Da er grillen tent. Da er det bare å få tent røygeriet. Så må vi opp og fortsette å lage mat. Begynne å forberede litt, lage burgere. Så om 20 minutter så er grillen klar. Jeg tenker at vi spiller David Bowie. Let's dance. Da tar vi på seg. Put on your red shoes. Ok, er vi klar? Ok, da går vi på lufta da. Klokka 7 om morgenen så pleier jeg å strø bøgespoen i røykeapparaten din. Faktisk. Det er ikke mange som pleier å gjøre det da. Så ikke du litt bøg i røykeriet ditt om morgenen? Jo, gjør det. Så det var 1000 kroner spørsmålet for deg, Jorunn, om finvær. Jeg vil fortsette for deg på Fletch Music. Begynner du å strømme inn noe? Nå skal vi mase enda mer. Ja, kan mase bitt litt til. Du vet det, Marius, at når dere kommer og besøker en gammel og sliten radiomær, så er han veldig takknemlig. Så dette er gutta boys fra mitt kjøkken rulle med heie på de. Og så har jeg en følelse av at dere har kommet litt lenger enn det dere vil fortelle til meg på radioen, men ok. Hvem vet? Dere sa jo det bare, ja det kommer tilbake om 2 uker. Selvfølgelig kommer det tilbake om 2 uker. Ok, nei nå.